그거는 열 번 얘기 좀 나오면 너무 이게 What the fuck?
Han er lett, så han hopper nok høyt. Yeah.
Ja. Det är första starten. Ja, vad är det nu jävla? Gick inte förra runden, men han gick inte förra helgen. Inte förra helgen eller? Yeah.
Fann ikke tur mot den. Oh,
Ja,
det god sol en kveld, så tenker jeg at sånn er fort. Ja, det det. Thank you.
Eller inne? Det hiver og alt, det det gjerne. Bare rime. Ja, rime. Hva hører du? Ja. Hva vet du på navnet? Hvor ikke på måten nå, det. Sier du på navnet? Her kommer bilen. Her siste bilen. Her siste bilen. Kan du ta med meg på filmen som jeg skal... Eller... Nei, jeg har ikke lagt det. Første bil å løpe på. Thank you.
hele. Sommerrally, skråstrek, vinterrally. Det går døgnet rundt her. Solbært. Som hadde tur. Du kutter svingen meg og meg hvor jeg er. Ja. Nå skal vi kjøre med vannbil, og vet du, at vannet så det fryser til det blir jamt igjen. Typisk unga, det der.
Thank you.